Hei, i denne filmen skal jeg vise deg hvor enkelt det er å sende e-post med å bruke Simbra. Og da logger jeg inn i nettklienten. Det første man gjør er å velge en ny e-post. Her kan du skrive inn e-postadressen direkte, eller du kan få opp en forhåndsvisning av de som du allerede har i systemet. Så autofullføre funksjonen. Der vil jeg søke i alle kontaktene du har lagret i adresseboka di, og samtlige som du tidligere har sendt e-post til. Her er en som jeg tidligere har sendt e-post til. Hvis det her er en e-postadresse ganske fjerne fra den lista, så kan jeg trykke på forget her, så blir den vekke. Det er veldig greit hvis man har sendt en feil e-post, eller har lyst til å rydde opp litt i den som kommer som autofullfør. En annen ting man kan gjøre er å velge trykke på selve til-knappen. Og da vil man få opp adressene som ligger i adresseboka si. Her kan man også da sortere og søke. Sånn, så valgt til Rolf og kopi til Jarle, for eksempel. Emnefeltet er greit, her skriver man inn hva det gjelder for noen ting. Du har også mulighet til å vise blindkopifeltet. Det er altså hvis du skal sende en mail med blindkopifunksjon. Noe som vi da ikke anbefaler å gjøre, bortsett fra eventuelt hvis man kan sende ut til mange som ikke skal se hverandre. Og du kan sette prioritet på e-posten her. En veldig fin funksjon er når du skal legge til vedlegg. Så ser du her at du kan dra og slippe filer fra skrivebordet direkte inn i meldingen. Så her kan du gå og velge filene. Det kan være det som ligger på skrivebordet eller ligger i en eller annen mappe du har oppe. Du kan bare merke de og dra de rett over i mailen. Skrive selve e-posten er veldig greit. Man kan også velge om man automatisk vil legge til signatur eller putte inn signatur i mailen. På den kontoen her nå så har jeg ikke definert noen signatur, så jeg får ikke opp det valget. Man har også mulighet til å legge med filer som ligger lagret på systemet i filarkivet. Her kan jeg velge et IPFAX-bilde. Legg med, så kommer den opp der. Jeg kan også legge med det som heter V-card på de kontaktene man har lagret. Så hvis man skal sende informasjon om en kontakt, så er det veldig greit å gjøre det på den måten her. Gå på contacts. Her ser du at da blir det litt flere, så da kan man scrolle ned på med å bruke den på siden her. Der ligger da det V-kardet. Man kan også legge med tidligere e-poster. Da går man på attach mail, og så kan jeg finne den faxen for eksempel som jeg fikk tidligere her. Trykk på den. Her kan man også søke på forskjellige mapper, søke fra og sånne ting. Jeg legger bare med den her mailen her nå, skal vi se. Sånn. Der ligger den her også. Og da er det egentlig bare å trykke på send for å sende e-posten. Og man får opp en melding om at e-posten er sendt. Man kan også se at den vil automatisk legge seg i sendt items. Man kan da trykke for oss å se den e-posten man allerede sendte. En annen ting jeg vil vise er at hvis du har flere e-postkontoer knyttet til din konto, så kan du også velge hvem du skal sende fra. Du har da satt opp en standard som automatisk vil komme opp. Du kan også velge her andre e-postkontoer du har definert på din bruker. Hvis du vil ha flere e-postkontoer som ikke kommer opp automatisk, så kan du kontakte IT-ansvarlig i din bedrift eller ringe Telsys support. Send en mail til oss på support@telsys.no.